Anjum Varak. Jeg jobber som prosjektkoordinator her i seksjon nærmiljø. Og seksjons nærmiljø er jo en seksjon hvor Frivillighetssentral Bjørndal er også en del av nærmiljøseksjon. Her har vi mange forskjellige aktiviteter, både for barn, unge, voksne, fra aldersspenne egentlig fra 0 til 100. Her er det babytreff, her er det fritidsklubb, her er det veldig mange andre aktiviteter, gym og for eldre mennesker. Og i dag har vi arrangert høstfest her, og her er det, som du så, fullt hus. Og folk har det veldig gøy, så det er jo veldig hyggelig å se at så mange bruker det stedet og er her innom og har det så gøy som de har. Og her var det alt fra musikk, mat, gode samtaler og mange andre aktiviteter. Takk.